I DDS-CAD 16 tar vi sentraladministrasjon til et helt nytt nivå. I denne versjonen introduserer vi flere nye funksjoner for behandling av sentraler og kurser. Du kan nå enkelt bruke drag and drop for å plassere sentraler og kurser i modellen. Eller alternativt kan du koble undersentraler til en hovedsentral ved bruk av drag and drop. For å få bedre oversikt i større prosjekt, kan kursinformasjonen vises i sentralinformasjon-vinduet. I tillegg er dialogen nå linket til kurslister og egenskapsdialogen. På den måten har du all den kursinformasjonen du trenger på bare en plass. For å sikre riktig dimensjonering til prosjektet ditt, viser sentraladministratoren nå også overbelastet sikringer. Men det er ikke alt. Elektriske skjemaer og rapporter kan bli generert direkte i sentraladministratoren. Som du kan se, er bruk av sentraler og kurser i DDS-CAD 16 enkelt, raskt og effektivt. Ønsker du å se flere videoer som dette, abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varsler om nye videoer.